Norges største tunnelprosjekt E16 og Vossebana går fra Arna til Stanghelle, en strekning på rundt 28 kilometer. Prosjektet skal bygges som en sammenhengende tunnelsystem med et felles rømningssystem for veg og bana. Samlet tunnellengde ut til nesten 70 kilometer. Formålet med kontraktindelingen er mest mulig effektiv anleggsvirksomhet og interessante kontrakter for markedet. Sentralt i anleggsgjennomføringen er tre planlagde anleggsverslag til Sørfjorden. Det er søkt om sjødeponi og drift av midlertidige kaianlegg med nedføringsløsninger. Dette vil være en egen entreprise. Kontrakt 1 er veg fra Arna til Trengereid. Anleggsverslag med kaianlegg er plassert ved Romslo. Beregnet masse for Tunesfjelltunnelen er ca. 2,1 millioner anbrakte kubikk. I Arnadalen er riggområdet og deponi Tangelandshaiene plassert på hver sin side av dalen. Deponi Tangelandshaiene er regulert til å ta imot 1 million anbrakte kubikk. I Arnadalen skal det bygges brua og kryss mot eksisterende infrastruktur. Kontrakt 1 vil ha anleggsverslag til kaianlegg ved Romslo, midt mellom Arna og Trengereid. Det er her søkt om sjødeponi for inntil 5,3 millioner anbrakte kubikk. Kontrakt 1 skal utføre arbeid i dagsona på Trengereid. Det er regulert deponi i Vestredalen for inntil 1 million anbrakte kubikk. Deponi i Trengereidalen kan i anleggsperioden benyttes som riggareal. I selve Trengereikrysset er det minimalt med plass utover anleggsområdet. Trengereikrysset har en årsdøgnstrafikk på over 10 000 kjøretøy, som skal opprettholdes i hele prosjektperioden. Kontrakt 1 og 2 benytter samme anleggsverslag og kaianlegg på Romslo. Kontrakt 2 er bane fra Arna til Trengereid. Anleggsverslag med kaianlegg er plassert ved Romslo. Kontrakten inneholder dagsonarbeid på Arna stasjon for å koble til mot eksisterende jernbaner. Riggareal i Arna vil være på sørsida av Arna stasjon. Kontrakt 2 vil ferdigstille portal for spor 3. Beregnet masse for Arna-tunnelen er 1,9 millioner anbrakte kubikk. Kontrakt 2 vil arbeide på Trengereid samtidig som kontrakt 1. Kulvert for jernbana vil være ferdig bygget av kontrakt 1. Riggarealer i Trengereid er begrenset, og fordelingen mellom entreprisene er avhengig av planlagt framdrift. Trengereikrysset har en årsdøgnstrafikk på over 10 000 kjøretøy som skal opprettholdes i hele prosjektperioden. Kontrakt 3 er veg- og banetunneler mellom Trengereid og Vaksdal. Anleggsverslag med kaianlegg er plassert ved Langhelle. Riggarealer i Trengereid er begrenset, og fordelingen mellom entreprisene er avhengig av planlagt framdrift. Kontrakt 1 og 2 kan ha arbeid på Trengereid samtidig som kontrakt 3. Trengereikrysset har en årsdøgntrafikk på over 10 000 kjøretøy som skal opprettholdes i hele prosjektperioden. Det er søkt om sjødeponi for 4,2 millioner anbrakte kubikk ved Langhelleneset. Beregnet masse fra tunnelen er 3,7 millioner anbrakte kubikk. Kontrakt 4 er portal, bru og stasjonsarbeid i dagsona på Vaksdal. Utenom anleggsområdet er det noe riggareal på Vaksdal og i tålåsen for alternativ B2. Dersom alternativ B1 velges, er det ikke anleggs- og riggareal i tålåsen. Trafikken på E16 gjennom Vaksdal er ca. 5500 kjøretøy hver dag, og den må opprettholdes i anleggsperioden. For alternativ B2 går jernbanen gjennom Vaksdal, mens veg er ute i dagen ved tålåsen. Kontrakt 5 er tunneller for veg og bane fra Vaksdal til Stanghelle, inkludert dagsona på Helle. Ved Helle passerer ca. 5700 kjøretøy daglig. Trafikken skal opprettholdes i hele anleggsperioden. Anleggsversalg med kaianlegg er plassert i Fossmarkområdet. Det er søkt om sjødeponi for inntil 3,2 millioner anbrakte kubikk. Beregnet masse fra tunnelene er ca. 3 millioner anbrakte kubikk. Dalehagen deponi er dimensjonert for 700 000 anbrakte kubikk. Kontrakt 6 er dagsone på Stanghelle og inkluderer kulvert som forbinder Stanghelle stasjon med Vaksdalstunnelen. Kontrakt 6 kan fylle deponi Idlasundet med 120 000 anbrakte kubikk med stein. Riggarealer vil være i nærhet til anleggsområdet. Som ved Helle passerer ca. 5700 kjøretøy hver dag. Trafikken skal opprettholdes i hele anleggsperioden. Det vil være behov for å legge om E16 ved etablering av kulvert. Kontrakt 7 er spor- og kontaktledningsanlegg fra Arna til Stanghelle. Etter driftsettelse av Arna-tunnelen som etableres av kontrakt 2, skal kontrakt 7 strosse ca. 600 meter for å kunne koble sammen Arna og Arna-Nipa-tunnelen. Riggarealer deles med kontrakt 8 og signalkontrakten. I første fase vil riggarealer være som for kontrakt 2 på sørsida av Arna stasjon. I fase 2 vil riggarealet være på nordsida av Arna stasjon samt areal i vest.
Kontrakt 7 vil ferdigstille fase 1 og 2 for jernbane samtidig med kontrakt 8 og signalkontrakten. Kontrakt 8 er elektro og tele for veg Trengereid-Helle og bana Arna-Stanghelle. Riggarealet deles med kontrakt 7 og signalkontrakten.